Det var Stella Polaris. Anne Krigsvold, som vi så her, kan vi treffe igjen neste søndag i filmen Liv. Denne søndagen nærmer seg slutten. Vi skal avrunde med en beroligende, hyggelig musikkvideo. Sinikka Langeland med Langt inn på skoga. Og med den sier jeg takk for i dag, god natt og god ny uke. Hjertet gjort under vilde grasebrød.